et havari i fjor på en O-ring til 5 kroner på giret. Så vi har to nyovervalgte gir fra automatservice med alt nytt. Og så da kjøpte vi to nye motorer også. Så det ble mye mer jobb enn, ja, ikke vi hadde trodd, men det, vi, ja, det ble det bare sånn. Så det er en av grunnene til at det var dårlig vær i år og lave temperaturer, er at vi ikke har kjørt så mye, så osjonlaget er veldig tjukt. Så det skal vi rette på nå. Vi vil bruke litt mer bensin hos oss. Ja. Hva yter han nå? Fortell litt om disse nye motorene. Nei, det som gjorde at vi bytte motor var egentlig bare på grunn av at de gamle var gått 205 timer, og de har gått i 6-7 år nå helt problemfritt. Det har ikke vært, altså vi har bare kjørt at det er gøy. Og så fant vi ut det at skal vi ha 6-7 gode år til, så ja, fikk vi en grei pris på Goldfish Technology hos Lars og de på innbytte, og to nye 1100 hester ute igjen, som vi har montert i nå. Så fart og sånn, det vet jeg ikke. Jeg har ikke tenkt så mye på det, det har jeg faktisk ikke, men det er i hvert fall, han kommer til å bli, det er mer moment i de, så kommer det til å bli raskere i aks, og ja, du får toppfart uansett om du har 5 i båten. Det har vi klart før, men du må jobbe litt mer ut. De andre motorene manglet vi, vi har gått 500 omdreninger. Det klarer vi selvfølgelig nå å ta ut, eller det tror vi kan ikke være noe problem. Nei, nå er planen, nå kjøsetter vi. Nå har vi skjærnet båten skikkelig, så båten ser ut som den er ny. Det er nesten litt trist å ta den ut, men vi må jo det. Så vi har nå fått keramisk coating på hele båten av Bergen Detailing, og vi har, altså det er blitt sinnssykt bra. Så nå tar vi båten ut, testkjører den, og da kommer vi til å kjøre noe med litt kunder og samarbeidspartnere, litt sånn at de får leie båten inn med meg som sjåfør, og teste ut båten før Bergen Pokeren. For da skal vi være 120 både sponsorer og samarbeidspartnere med, så da er det kjekt at det virker. Så da får vi få prøve båten, det er viktig nå i 2 uker, og se at det virker.